Velkommen tilbake til en ny Fortnite-video. Jeg og Lodd, vi gir enda ikke opp håpet på å klare å utføre det her som kalles Rocket Ride, som ser ut til da rir raketten. Dessverre så glemte jeg å klikke på record på kamera som jeg spiller inn med nå, så dessverre ingen facecam. Jeg håper det går fint. Så da får du ta og kose deg med videoen. Ok, det er ingen med oss, dere. Jo da, det er et lag med oss. Det er et lag med oss. De skal ut, ass. Hvor landet de så det? Ja, de landet på 30. Det huset 30. Ok. Det er ved siden av meg. Jeg har ikke håpet oss, da. Cool. Jeg kommer. Hva? Har du det der? Han er her. Åh, det er for så mange ganger. Kom igjen til på høyre, høyre side av oss. Nå kommer proppen nå. Herre Jesus, herre, du treffer okay. Så mange ganger, vet du. Ja, det gjør det. Det som du irriterer med denne maskinen, du treffer bare 16 hver eneste gang. Ja, jeg vet det. Det hitter dårlig. Så du treffer sånn 9 ganger før at du får tatt den ut, liksom. Alright, så skal vi se. Jeg fikk shotten i hvert fall. Det er nice. Hey, det var bare de to. Det var bare det. Det var bare det laget der, så vi har et kulte uten. Ja, det er en til her. Hører du det? Nice. Hvor er han da? Han er inne i huset her. Ok, jeg får ikke lov til å skytte gjennom, men det er for han, ja. Skjønner jeg. Hva har jeg? Kom på her på. Ok, der er han. Blant. Ja. Vi ser. Vi ser, så vi ser. Ja, fy flate. Huset her, da. Her er det siste huset som ikke lutta. Går inn her. Ok, ok. Krysse fingret og tær. Vet du, jeg har noe født her. Jeg har en kiste i hvert fall, jeg har en kiste. Jeg har det selv. Der er en kiste der, please! Nei, minigun! Damn! Det var ikke noe miniskitt, sånn da. Nei, det var ikke det hele her. Jeg har tre sikker. Åh, du har det! Yes. Det er sånn perfekt også, faktisk. Jeg har en big boy til deg. Du har en big boy? Så kan jeg ta 50 skitt bare. Det er bedre at du har 100 skitt, for å si det sånn. Her. Der. Bam. Nice. Bam! Nice! Ja, men så skal vi se der ute bort der, tror jeg. Ja, folk har vært der i hvert fall. Ja, er det det, tror jeg? Folk har vært i siftet. Ser du det? Her åpner døra også. Ok, her åpner døra, ser du. Der var ingen kiste. I see. Hørte ingen kiste heller. Nei. Å, Gud. Å, Gud. Det er et eller annet å blinke en partybussen, i hvert fall. Ok. Nei, ikke lutt der, vet du. Nei, ikke lutt der, vet du. Ja, en kiste der, og en kiste nedover. Rocket! Okay. Nei, det var en stor kiste. Nei, shitpost. Sniper i hvert fall, den er nice. Ja. Skal du ha den? Hva da? Sniperen? Ja, ta sniperen, da. Nei. Den må du ha til rocket riden din. That's true, man. Her er det jo... Hva i svarte seg? Vi har jo misbrukt, ser du jo. Ser du? Jeg får ikke 105 på toppen. 105. Det er tårnet. Det beveger seg mot 3 nå. Der da. To sugger. To black boys. Ok, skal vi ta de black boys da? Det skal vi, vet du. Så har vi da disco-laget. Danselaget mot... ja, det er night-laget. Ridde-laget. Skal vi ta night-laget? vent da. Hvorfor skjønner? Nei, kan jeg springe videre. Han løper ut til venstre. Jeg ser til venstre her. Ja. Vi bør egentlig ta ut én, egentlig. Ja. Han er fortsatt inne. Han ser oss nå. Nok det, han nydelig. Nok det, herlig. Han fortsatt, Black Knight er nede her. Han er nede. Jeg ser han. Woo! Nice. Ok, fy flate. Jeg var særlig ikke rocket, ass. Ok, jeg har noen banders da. Ah, sjukt! Jeg er på nice. Oi. Ok, jeg bare går videre til andre steder og sjekker om det er loot der.
To grønne pumps. Jesus, derfor han tok så mye, ass. Ja. Han var en black, black pump abuser, for å si det sånn. Abuser. Black pump abuser. Best jeg har hørt. For lang. Hey, Bård. Hey. Ja, det trenger vi faktisk nå. Hva fikk du? Det bål bare. Men det hjelper det, ass. Nydelig. Da får du 100 opp. Det er nice. Da setter fem år. Jeg bare, jeg bare plasserer den, ass. Gjør det, boy. Hvorfor i all verden? Oi, det er gøy. Det er veldig veldig gøy. Det går, det går bra. Sånn. La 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 la. Se på hvor koselig det her er, da. Vi må ha et lite vindu her, synes jeg. Vi må lage våre seg nytte. Vi må det, men... Der. Alright, da ser vi på, da. Ja, klart. Oi, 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 oh, oi, oi. God damn, spring! Wow. Det var dødsgammelen her. Hva er det, gutta? 29, 29. Han kommer opp mot deg nå. Oh, det gjør han nok. Det gjør han nok. Nydelig. Jeg har to opp igjen, det er ikke mye. Ja, rette. Jeg rusher med to opp igjen. Ja, skitter jeg. Jeg dropper bilen skitt her nå. Okay. Rusher med to opp. Oh, fy flate. Det er jo litt dødsgammelen her da. Har du plass til, får du 100 skilder hvis du luter der borte? Jeg skal prøve å ordne medkit da, den deler jeg. Oi, chug, thank you. Ta den da, ta den da. Da tar jeg chugget det. Deilig, deilig vi lever ennå, Fredrik. Det gjør vi, herregud. Ja, men det er spennende, det her er spennende, det her er virkelig spennende. Åh, jeg håper vi får siste. Det er en liten, ok, du har chugget, ok, greit. Da springer vi bare, da springer vi. Bro, den der stormen er nasty, ass. Den er nasty, og den er nærme. Vi må bare løpe, ass. Litt for nærme, også. Ok, jeg sitter på toppen her. Bare tar og sveiper den over. Braveren. Jeg trenger uansett medkit å ta av det. Ja, det var medkit der borte. Tok du den ikke? Ja, jeg tok den. Ja, du tok den. Ah, shit. Jesus! Det er ikke sånn... Ikke ta oss! Sånn, ja. Bra. Alright, cool! Stopp deg, vet du. Skal du se? Jeg må bare bruke medkit igjen. Vent her. Skjer det noen folk i basen som er borte her, eller? På 345? Nei. Her er jeg stilt. Oi! Jo, han er der, lol! Det er folk der? Ok, skal vi se. Hallo. Jeg har litt plan. Prøv å distre dem, så går jeg, prøv å gå bak dem. Det skjer som det bare er en der. Jeg tror det, jeg taffet den i hvert fall. Skikkelig. Deilig. En til, kanskje han lever på meg? På en måte nå, kanskje mot deg, det er bra. Det er fint tegn. Det er bra tegn, han har ikke skjedd meg enda. Han har ikke skjedd meg. Han er min. Åh, du traff en deilig, ass. Alt er skildet, alt er skildet, alt er skildet. Han har ikke gråpet over båten av. Der er han ut. Han døver med en gang. Herlig. Sniper, thank you. Sweet. Fortsatt ikke Rocket Launcher, ass. Nei, det er... Hvor er den? Hvor er den, ja? Ser du noen? Ja, to stykker. Jeg er 30. Det er sånn at jeg burstet det. Ok, ok. Gutta vil fighte, sure. Gutta er keen på fight. Det skal han få ut til. Det skal han få lov til å gjøre. Det er rett nydelig, nydelig. Åh, oh, nei, veldig. Åh, oh, de bygger opp over. Lol, der var han. Han, det var. Bak det, på treet. Du har den. Ser det, ser det. Han er din, han er din. Jeg skal ta alt sånt til. Nydelig. Åh. Oh. Hadde all skjoldet, ja vel. Nice! Hvor er rocket launcheren vår? Det er grenade launcher, men det vil ikke ha, ass. Nei, det vet jeg. Det er ikke grenade launcher. Jeg vil ha rocket launcher. Den som er liksom noe shit. Trenger du materiale? Jeg har masse. Jeg har 9-9, liksom. Ja, selv. Her er jeg, ja. Helt sekka. Helt sekka, sweet. Å, oh, der er jeg. Det er mer folk northwest. Her ser jeg den. Så ser jeg rocket launcher. Åh, hvis den ikke hopper her, så dropper troffen. Jeg er bak deg, bro. Ah, kjenn bro, kjenn bro. Han er ved meg. En engel. Sweet bro. Woo! Så delte han ikke ekskludet deg også. Prøv å se, det der kan jeg ikke gjøre. Ok, og vi har fått innenfor også. Yes, bare kjør på. Det er deilig, det er deilig. Har du noe med dem, eller? Har du det? Jeg har bondasjon. Jeg har to medkits. Åh, deilig.
Nei, jeg mener to bandage med det, sorry. Å, jeg har to bandages da. Hva skjer? Oppe. Oi, nå var det ikke kastet. Vi har det bra. Fortsatt ikke raketten, ass. Raketten er jeg ikke. Det er ingen som har den. Da skal vi ta ut et team til, så bare håpe at de har det, så får vi ta ut det neste siste teamet med... ...med The Rocks. Nei, vent, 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 vent. Den her skal du få ta. Ta den der. Ta den der. Var det, var det, var det. Tre medkits, nice! Ok, skal se. Her er det nå. Vent da, ikke bruke den, ikke bruke den. Jeg har mye skyld. Oi, sorry, sorry! Faen, jeg visste den. Akkurat for sent. Var det medkits, nei? Nei, jeg mener skyld som å skyld. Ja, det var det. Skal vi se. Ok, jeg tar dem her, jeg. Der. Ok, to medkits. Den er, det er fin. Jeg har to medkits, ja. Alright. Skal vi se. Å, den er på toppen av lootlake, hjem. Den er på toppen av lootlake. Åh, det hadde vært rakett nå, vet du. Vet du, han står still, faktisk. Han står still. Hvorfor gjør han det? Nei, nå gjør han det. Hør se, stå still nå. Stå still. Stå still. Nei. Ok, ok. Åh, raketten har vært så syk her, og nå kommer airdroppen nå. Jeg vet, jeg vet. Åh, deilig. Ser du airdroppen? Hvor er airdroppen den? Den er rett tatt med oss. Der ja, nice. Tenkte hvor fett det ble å bare ta airdroppen rett inn. Det har vært det sykeste. Fy flate, tenkte hvor jævlig av videoet vårt da. Jeg føler det, ass bro. Jeg caller nå. Ok, så det er der borte. Please, rocket. For guds skyld. Åh, må bare kryss fingrene her. Bare kryss dem. Ja, ja, ja. Kom igjen nå, kom igjen nå. Åh! Nei! Nei! Åh, se meg da. Åh, Gud! Det har vært så sykt, det. Ok. Og det er de to siste guttene nå, vet du. Kommer de nå, eller? Det er de to siste guttene. Så rart at ingen har funnet The Rocket Launcher. Synes jeg er veldig merkelig, egentlig. Ja, det må jo i hvert fall være én i løpet av game. Ja, ja. Da får vi bare avslutte de guttene her, da. Det får vi. De må dra noe uansett. Åh, den er på toppen her, på vest. Der, ja. Jeg kommer, jeg kommer. Der, ja. Selvfølgelig gammel der. Sisten din, sisten din, sisten din. Jeg kommer. Sisten din. Yey! Fy flate, så morsomt! Så utrolig! En superspennende, en super morsom match. Masse kills, dette var kjempeartig. Dessverre fant vi ikke en rakett som vi kunne ta og gjennomføre Rocket Ride med. Men i alle fall, hvis du digget videoen, husk å legge igjen en tommel opp, gjerne legge igjen en kommentar, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du også ta og sjekke ut Lloyd i beskrivelsen. Så snakkes vi. Shalawais.